Men jeg skal få snakke med guttene nå. For folkens, Martin som har med her, og Tarjei, de har altså nå gjort en tangering av tidenes beste plassering av norsk lag her i Stavanger. Hvordan føles det? Helt herlig. Tarjei, du har vært med en del år nå. Det er ditt beste resultat i en Grand Slam-turnering når du gjør det på hjemmebane. Hei, det er herlig. Og så har vi til spillet, og vi har 3 kamper på rad, og så har vi holdt litt til spill ut nå, så håper dere kommer i morgen. Ja, de skal spille i kveld allerede. Etter damefinalen klokka 7 mot vinner. Det er 2 brasilianske par som spiller nå, og så skal dere møte vinneren. Det går greit, det også. Det går selvfølgelig greit. Litt med Martin, hvordan føles det? Fortell, altså, underveis i kampen og sånn. Ja, underveis så prøver jeg å skrive litt av det, og Tarjei redder meg gang på gang. Det var en helt nydelig følelse. Har du sett den blokka da? Det er jo en drøm å stå bak. En